Bilen du ser bak meg her har du mest sannsynlig sett en eller to ganger tidligere på norske veier. Denne er solgt i nesten 78 000 eksemplarer i Norge. Dette er Nissan Leaf her i E+ Tekna-utgave, det vil si største batteriet på 59 kWh og høyeste utstyrsnivå. Denne bilen har ikke fått noen facelift nå. Den er heller ikke ny. Den har jo eksistert i mange år, og vi kjenner jo designet fra en god del år tilbake. Så hvorfor ser vi på den bilen nå? Hvilken relevans har det? Jo, nå kan du få Nissan Leaf til 200 000 kroner, da i en utstyrsutgave som heter Visia, med et lite batteri på 39 kWh. Så det vi skal finne ut av nå er, hva får du? Eller snarere, hva får du ikke? Om du velger innstegsmodellen til 200 000, kontra den her, E+ Tekna, som koster 357 000. Altså 157 000 opp. Er det verdt det? Det skal vi finne ut av i denne uken her. Tekna-utgaven har full LED-lys, det vil si LED-lys både nært og fjernt. Du har kurvelys, tåkelys her nede. Man har mulighet for å lade med 100 kW. De andre utgavene har bare 50 kW mulighet. Eller du kan lade med 6,6 kW på hjemmeladeren. Man har også kamera her framme i sidespeilene og bak. Noe som gjør at du får dette dronebildet når du skal komme deg inn trange plasser, som jo er veldig kjekt. Du har flotte 17-tommers lettmetallfelger. De følger med allerede på et litt lavere utstyrsnivå enn det her, men du har de også på Tekna. Veldig fine egentlig. Du har som nevnt disse kameraene under sidespeilene. Og ellers i profil er det ikke så veldig mye som skiller billigste og dyreste utgave. Man ser at bilen er ikke veldig liten. Mange tror at Leaf er sikkert en liten bil, men den er ikke det. Den er 4,49 lang og litt over 1,5 meter høy. Så det er faktisk en ganske stor bil, altså. Du har ganske kule baklykter som strekker seg opp på siden her og ut langs siden her. Ganske kule. Ryggekamera har du her. Ellers så er det ikke. Du har også et kamera her oppe, og det er til innvendige bakspeilet. Der kan du velge om du vil ha vanlig bakspeil eller kameraspeil. Og det er jo noe du får på topputgaven. Ellers så ser du at det var en refleks her, det tilsier jo at man ikke kan ha heggefeste, og det kan du ikke. Du kan riktig nok kjøpe en sånn sak som du kan koble på, så du kan sette på to sykler for eksempel. Taklast, du kan bare ha 35 kilo, så det er jo ikke nevneverdig det heller, men vi får se inni da om det kan kompensere litt på plassen. Bagasjerommet i Nissan Leaf er egentlig ganske stort. Her har du 435 liter. Dessverre en ganske høy lastekant. Man har i Tekna-utgaven en basskasse fra Bose her som spiser opp litt plass, sånn at denne har noen få liter mindre enn de 435. Jeg tror det snakkes om 420 liter hvis du har den basskassa her. Plass til ladekabler og sånn i siden her. Det er jo ikke noe frunk her. Legger ned setene 60-40 med noen spaker på hvert sete. Men de bygger opp en hel del, sånn at noe flatt gulv, det får du dessverre ikke. Men legger du ned setene, så har du tilgang til 1176 liter. Bakseteplassen for meg er relativt god. Jeg får føttene inn under stolen foran, som er stilt inn til meg selv. Jeg har nok av kneplass her. Jeg får ikke den lårstøtten jeg skulle ønske, og det har litt med at gulvet er relativt høyt, sånn at jeg får litt spissvinkel på knærne. Men to voksne skal gå fint an å sitte her. Ikke noe midtarmlene. Det setet her det bygger ganske mye ut, som du ser. Så å sitte i midten her, vet jeg ikke om jeg er... Ja, det går egentlig greit det, men du har en veldig stor sånn, den er ikke så lett for deg å se, men her sånn, ikke noe flatt gulv, en veldig svær sånn kloss i midten her, unødvendig på en elbil, men man kan da ikke få i både pose og sekk. Hodeplassen, grei, skulderplass, føler egentlig sitter greit bak her, jeg altså. ISOFIX på yttersetene, man har to USB-er bak her, oppvarmet seter i to nivåer. Det er da sikkert bare de ytterste. Men ja, egentlig en ganske hyggelig plass å være. En liten koppholder i døra. Du skal få i plass en vanlig vannflaske der, tror jeg. Lommer i setet foran her. Så ja, ikke det aller verste baksetet dette her. Skulle gjerne hatt et armlene da, men det har du altså ikke. Foran her sitter godt. Det er deilige seter. Gir meg god støtte. Litt sparsommelige justeringsmuligheter. Du har kun opp og ned. Kan justere ryggvinkel og fram og bak. Skulle kanskje ønske en bil til 357 000 som denne utgaven koster. At man hadde elektrisk førerstol i hvert fall. Men det får du altså ikke. Rattet det kan du justere opp og ned, inn og ut. Ikke veldig store justeringsmuligheter. Jeg skulle ønske at det kom noen centimeter lenger mot meg faktisk. Men det gjør det ikke. Du har et oppvarmet ratt som du kontrollerer med et panel her. Flat bånd. Et godt ratt egentlig med gode, lette å forstå knapper. Foran meg her så har jeg en 7-tommers skjerm. Og så har jeg et analogt speedometer. I den skjermen så ser du da trippteller, du kan få digital hastighet. Og så har man også bilinnstillinger og sånn her inne. Altså du styrer med lys, du styrer med hvordan cruisekontrollen skal oppføre seg og alt her inne. Ved hjelp av knapper på rattets venstre side. Ikke veldig fan av det. Jeg mener at det kan man gjøre på den infotainment-skjermen. Og det er jo det som er vanlig, at man har en infotainment-skjerm her med alle innstillinger, og så har man en instrumentskjerm her hvor man kan endre litt utseende og sånn, men ikke drive med noen innstillinger og dype menyer og sånn. Det er litt tungvint, spør du meg. Det skulle ha vært her, men ok, du blir sikkert vant til det. Den skjermen her for øvrig, 8 tommer, gjør jobben helt greit. Ikke det mest responsive systemet har vært borti. Det føles ganske utdatert generelt det som er inni her. Det er jo som sagt ikke noen ny bil nå, men kommer du fra en nyere, moderne elbil og setter deg inn her, så er det som å gå noen år tilbake i tid. Men det gjør jobben. Du har Apple CarPlay tilgjengelig. Navigerer du et sted, så kan bilen finne laderen, men den har ikke noen oppvarmingsmuligheter og sånn. Det er ikke en så sofistikert elbil dette her. Apple CarPlay, som jeg sa, klimamenyen manuelt her nede, fungerer helt greit. Veldig lette knapper, forståelig for alle. Oppvarmet seter i 2 nivåer. De bryterne her, jeg hadde en Nissan Leaf i 2015. De bryterne her, de tror jeg jaggu meg de har tatt fra den bilen. Ikke akkurat fra den, men de har beholdt produksjonslinja. De knappene her har fulgt med hele veien i produksjonslinja, for de er ikke fra 2023 i hvert fall. Men de gjør jobben de også. En USB-C, en USB, et 12 volts uttak. Denne bilen har også start-stopp-knapp. Helt unødvendig i en elbil, men her må du altså inn med bremsen og trykke på start for å få i gang bilen. Elektronisk håndbrekk, 2 gode koppholdere. Litt plass under armlenet. Du har koppholder i døra og litt oppbevaringsmuligheter. En lomme for mobiltelefonen her. En eko-knapp, da får du jo da eko-innstilling på klimaen og sånn. Girspak, litt sånn funky greie her nede, men den blir du vant til. Fram for revers og bak for drive. E-pedal-knapp, e-pedal, da får du enpedalskjøring. Ganske sterk regenerativ bremsing. Skulle ikke det være nok, så kan du også sette bilen i et B-modus. Altså du setter først i drive, og så kan du sette i B-modus. Da får du enda sterkere regenerativ bremsing for de som liker det. Men alt i alt, en hyggelig plass her fremme egentlig. Jeg sitter ganske behagelig, har ingen problemer med å kjøre langt på tur her. For øvrig her ser vi dette kameraspeilet som jeg snakket om. Du har en sånn bryter her som du bare vipper om du vil ha digitalt bakspeil eller vanlig bakspeil. Men ja, en hyggelig plass. Da står jeg her sammen med Nissan Leaf Visia. Dette er utstyrsnivået du får dersom du kjøper denne bilen til 200 000. Ikke veldig store forskjeller å spore utvendig. Det første og mest iøynefallende er jo disse 16-tommers dekk og felgene. Bak her er det en stålfelg, og så har man da denne kapselen på utsida. 205-55-16 står denne bilen på. Foran her så ser man at man har halogen fjernlys. Det er ikke noe tåkelys, kurvelys her nede. Og så står vi og lader her, og denne bilen kan jo bare motta 50 kW som maks, eller 3,6 kW på AC-lading, altså det du får ut av stikkontakten hjemme på veggen. Det kan jo være greit å nevne, sånn at du ikke tror at du bare plugger i, og så har du 11 kW tilgjengelig, og så regner du med at det går en 3-4 timer og har fullt batteri. Det får du dessverre ikke, for bilen tar kun imot 3,6 kW. Ellers innvendig. Her ser man jo at man har stoffseter og ikke skinnseter. Manuelt justerbare, akkurat samme som i Tekna-utgaven. Ingen skjerm her, kun denne lille infosaken her. Veldig enkelt egentlig, men det holder i massevis. Legger merke til at denne bilen har ikke noe svart pianolakk, den har sånn svart matt plastikk. Jeg liker dette her bedre, for det gir null gjenskinn i sola, så akkurat det der skulle jeg ønske at det var tilgjengelig også i Tekna-utgaven. Oppvarmet seter i 2 nivåer, akkurat det samme. Man har ingen USB-C her, man har en sånn jack-utgang til musikk, og så har man en USB bare. Så USB-C, det finner du ikke her. E-pedal er selvfølgelig på plass. Her har man jo et elektronisk håndbrekk på Tekna-utgaven. Det får du ikke her. Her har du en ekstra pedal. Et manuelt håndbrekk der altså. Oppvarmet ratt har du også. Ingen adaptiv cruisekontroll, men det holder i massevis det som er her. Baksetene helt like, sånn som i Tekna og de andre utgavene. Bare at her er det stoff da, men plassen og alt helt likt. Fremdeles 2 USB-er bak her. Oppvarmet seter i 2 nivåer. Så det er egentlig ikke så veldig mye du går glipp av hvis du velger den her. Det er jo mindre batteri selvfølgelig. Den her har 39 kWh. Verdt å merke seg er at denne bilen her er uten sensorer, så her har du ikke ryggekamera, du har ikke kamera foran, du har ikke kamera i speilene, og du har heller ikke parkeringssensorer, hverken foran eller bak. Og det er jo verdt å merke seg, og det kan nok gjøre at noen går opp ett nivå til Ascenta heter den da. Da får man på det. Men for 200 000 så er det dette her du får. Nå står vi som sagt og lader litt her, så får vi se da litt senere på hvordan resultater og sånn vi får på denne bilen. Men nå har jeg vært ute og kjørt en god del timer, og det er for meg ikke veldig store forskjeller på om du går for innstegsmodellen eller toppmodellen. Nissan Leaf er en veldig behagelig bil, uansett hvilket utstyrsnivå du skulle ønske å velge. Her er det veldig mye som er likt. Setene blant annet, eller seteformen, er helt lik uansett hva du går for. Her er det jo skinn da, i E pluss Tekna som vi sitter i nå, mens i Visia som er testet så var det stoffseter, men setene i seg selv er jo helt like. Det samme gjelder understell og dempere, og egentlig så er Leaf, uansett hvor mye du ønsker å stasje på den, spesielt innvendig da. Og det gjør jo at det er ikke så store forskjeller å merke når du skifter mellom spesielt disse to bilene. Nå akselererer vi ut på E18 her, og er oppe i 80 km/t, og støynivået er absolutt akseptabelt, på et akseptabelt nivå i disse bilene. Over bruskjøter og sånn som vi kjørte over nå, så er demperne så mykt satt opp at du får ikke noen harde slag og sånn. Det gir understellet bærer preg av å være godt sammenskrudd og gir en god kvalitetsfølelse. Og det er jo en ting med Nissan Leaf, at det er biler som har vært veldig lenge på markedet, og generelt sett veldig lite feil med disse bilene. Og det er jo noe å ta med seg inn hvis man har lyst på en bil nummer 2 for eksempel, og tenker ok, Nissan Leaf er kanskje ikke den mest spennende bilen, men antageligvis billigere hva gjelder vedlikehold hvis du kan kjøpe en helt ny bil for 200 000 kontra en brukt bil som gjerne er gått langt, som da koster det samme, men som da må ta alle reparasjoner og sånn på hvis garantien da er gått ut. Så det er en stor positiv fordel med disse bilene, at de er velutprøvd og er veldig lite feil med. Når det kommer til akselerasjon og sånn, så er det klart dette er jo ikke noen sportsbiler, det skal det heller ikke være. E+-modellene, altså de bilene med det store batteriet, de har 214 hester, kontra de bilene med det lille batteriet som har 147 hester. Det skiller 20 newtonmeter, men tiden det tar fra 0 til 100 er bare 1 sekund i forskjell. Det tar 6,9 sekunder på E+-modellene som vi sitter i nå, og så tar det 7,9 sekunder på de med det lille batteriet. Og sånn opplevelsen av det er at du merker nesten ikke noen forskjell, du merker ikke noe til det nesten i dagligdags bruk. Skal du kjøre 0 til 100 hele tiden, så er det klart da merker du det, men det er det jo ingen som gjør, er i hvert fall min påstand. Interiøret i Tekna-utgaven er helt klart veldig hyggelig. Det er alltid fint å ha denne skjermen som man jo ikke har i Visia-modellen. Som jeg var inne på, så er det et litt utdatert system, ganske utdatert system, men det gjør jobben. Instrumentpanelet foran her er helt greit, litt tungvint, men bilen generelt leverer det den skal levere på. I hvert fall når det gjelder en elbil, du har estimert rekkevidde i prosent og kilometer, og du kan velge mellom digital fart eller analog fart, og altså, du får egentlig det du spør om, bare du må lete litt etter det. Jeg liker ikke det pianolakket som er i Tekna-utgaven her, spesielt den planken som er over hanskerommet, den gir meg gjenskinn uansett værforhold. Den må de bare få bort, spør meg. Pianolakk har ingenting å gjøre i en bil, men det er i hvert fall min mening. Men kjøremessig, ikke veldig stor forskjell på dyreste eller billigste utgave. Det er nesten sånn at du må kjøre de side om side for å klare å merke forskjell i det hele tatt. Når det gjelder rekkevidde, så har vi selvsagt tatt med begge utstyrsnivåer på våre rekkeviddetester. På landeveistesten vår, som jo er en test på 205 kilometer, som starter og stopper på samme sted for å utligne høydeforskjeller og vindforskjeller og sånn, så fikk denne E+-utgaven en beregnet rekkevidde på 387 kilometer. Og det er jo et veldig hyggelig tall. Det er over WLTP-tallet, som er 385 for denne modellen. Og det må sies å være veldig, veldig bra. Samme øvelse gjorde vi jo med Visia-bilen, altså den du får for 200 000, og den fikk en beregnet rekkevidde på 283 kilometer på samme runden. Og det viser at man ligger 10 mil cirka under i rekkevidde på den, men den har jo også 20 kilowattimer mindre batteri, så at det er lavere rekkevidde på den, det er jo bare å forvente. Men 283 kilometer, også veldig bra. Vi tok også med begge bilene på vår 50-50-test. Det er jo en litt tøffere test, i og med at man har 50% med motorvei i 100 km i timen. Der fikk E+, altså den med det store batteriet, en rekkevidde på 341 km, mens den med det lille batteriet fikk 237 km. Så også der cirka 10 mil i forskjell. Og der har vi ligget hele veien, cirka 10 mil i forskjell på disse to bilene. Det er først når vi kommer til lading at det aller største problemet med disse bilene kommer. Nissan Leaf er en av veldig få biler som er utstyrt med CHAdeMO-plugg. CHAdeMO, det er ikke veldig satsa på her i Norge, eller i Europa generelt, og grunnen til det er at de fleste andre elbiler leveres med CCS-plugg. Nå snakker vi om ladekontakten. Man fant egentlig fort ut at CHAdeMO var ikke noe særlig å satse på allerede for mange år siden, slik at det nettverket er ikke bygget ut med like kraftige ladere som det vi har på bilene som lader med CCS-kontakten. Hva vil det si? Jo, denne bilen kan i teorien maksimalt ta imot 100 kW. Det får du på Tekna-utgaven utelukkende. De andre utgavene, utstyrsnivåene, de kan bare ta imot 50 kW. Men det å finne en lader som leverer 100 kW på CHAdeMO, det er ikke så lett. De vi har i området nær oss er enten 50 kW eller 62,5. Så det gjør jo at når vi tok ladetesten vår, så var vi ikke på en 100 kW eller en lader som kunne levere det bilen maks kunne ta imot. Men det virket ikke som hadde så mye å si, fordi at jeg så aldri og har aldri sett over 50 kW på denne bilen. Ladetesten vår er jo som kjent fra 10 til 80%, og E+ brukte 63 minutter på denne øvelsen, altså 1 time og 3 minutter, og det er direkte dårlig, må det være lov å si. De fleste biler vi tester nå, de ligger mellom 20 og 35 minutter. Der ligger nesten alle bilene vi tester. Og her bruker man altså over dobbelt så lang tid. Så du må belage deg på å stå litt ved laderen med disse bilene her, altså. Og det er ikke nødvendigvis at det bare er laderen sin feil. Nissan Leaf har ikke et veldig sofistikert batteri-kjøle-varmesystem. Sånn at den batteriindikatoren som jeg snakket om litt tidligere, dette er jo en av de få bilene som faktisk viser deg batteritemperatur, den vil du se at veldig ofte er opp mot varmt. Ikke sånn at det blir farlig for de som sitter inne i bilen her, men det kan være farlig for batterihelsen, sånn at den struper hastigheten den kan ta imot for å ta vare på seg selv på en måte. Og det, i og med at man ikke har en sånn kraftig og god batterikjøler da, så vil du fort oppleve at det går treigere enn det du skulle ønske, og gjerne treigere enn det også. Spesielt hvis du har kjørt langt, og gjerne hurtiglada en gang tidligere på dagen, så ser du at den temperaturen, den går oppover, og du får den ikke ned igjen. Altså den går ned, men da må du la bilen stå over natta. Så når du er ute og kjører, så er den nesten umulig å få ned. Og det er jo denne bilens helt klare svakhet. 63 minutter altså på den med stort batteri. Vi gjorde samme øvelse med den insektsmodellen. Den brukte 41 minutter. Der spiller det jo ingen rolle hvilken lader du velger, for den kan bare ta imot 50 kW uansett. Og alle hurtigladere starter jo fra 50 og opp, sånn at der kan du bare velge å vrake så lenge du finner CHAdeMO-plugg. Så 41 minutter, over 20 minutter i forskjell. Det er klart du kommer jo kortere med den da, men allikevel 20 minutter er av en ganske solid tid, i hvert fall når du står og venter på at bilen skal være ferdig ladet, så er 20 minutter ganske lenge. Så det er jo der den aller største forskjellen på disse bilene ligger faktisk. Rekkevidden, det vet man jo. Mindre batteri, mindre rekkevidde. Mindre batteri, kortere ladetid, ja, greit nok. Men når denne i teorien da skal kunne lade dobbelt så hurtig, så skulle man jo tro at man kanskje kunne lade relativt likt også da. Men det kan man altså ikke. I hvert fall har ikke vi fått det til på de gangene vi har prøvd dette her, og det har blitt noen ganger i løpet av den uka vi har hatt bilen. Så det er jo litt synd. Og som jeg nevner, det er jo den største forskjellen, så det får bli opp til den enkelte. Hva velger man? Her har man litt mer utstyr. LED-lysene og sånn er jo gode, men de er ikke sånn at du kan ikke kjøpe den andre bilen, for den har så dårlig lys. For det er ikke så stor forskjell opp her. Litt bedre lys er det. Litt hyggeligere interiør er det. Litt bedre musikkanlegg er det, men om det har vært 157 000, det får bli opp til den enkelte å mene sitt om. Men min mening er at jeg hadde slitt med å forsvare det. Jeg finner ikke 157 000 grunner til at denne her er bedre. Det er litt synd på den insektsmodellen at man må såpass langt opp for å få på parkeringssensorer, for det er nok utstyr de aller fleste vil ha. Det er et hjelpemiddel vi er blitt veldig godt vant til, og litt synd at man ikke kan gå opp til det nest laveste nivået, men man må 2 hakk opp for å få på det. Men sånn er det. til 200 000 så må man jo nødt til å spinke og spare på et eller annet, og du får ganske mye bil for pengene, med tanke på at vi snakker helt ny bil, alle garantier, alt sammen, til 199 900. Så ble jeg mer imponert av den, enn det jeg gjør av den bilen her, til 357 000. For når man kommer opp i så store summer, da begynner jeg å forvente litt mer enn det jeg gjør av en så billig bil. Så selv om bilene oppleves helt like, så kan noe være bra på den billigste, som da ikke er fullt så bra når man kommer opp her, selv om det er samme bilen, men prisforskjellen er såpass forskjellig. Det blir spennende å se hva som skjer med salgstallene til Nissan fremover. Leaf er en aldrende bil, det er det ingen tvil om, men med den prisen så, og dagens rentenivå og økte matpriser og strømpriser og hva enn det er som snart ikke øker, så kan det absolutt hende at den Vision sørger for gode dager når det gjelder salgstall for Nissan Leaf nok en gang. Takk til Nissan Norge for at vi fikk låne E+-Tekna, og takk til Gromstad Motor Stoa som lånte oss Nissan Leaf Visia. Takk for at du så på. Likte du videoen? Ta gjerne og gi den en tommel opp, og har du ikke allerede gjort det, så setter vi stor pris på om du abonnerer på kanalen. Takk for nå, så ses vi igjen i neste video.